Står her sammen med Nils, og du har sett å tappe 0-4 hjemme mot Molde på 16. mai. Det er sånn 0-4 begynner å bli standarden her. Det var det mot Haugesund for et par år siden, mot Molde i dag. Hva er reaksjonen din her? Altså, i forhold til denne sesongen så er det egentlig ikke noe overraskelse. Jeg synes de har vært slappe hele sesongen. Så en 0-4 i dag, jeg så den komme. Men det er liksom alt som kan gå gærent også, tenker jeg, fordi at Molde er gode, vi vet det, og så får midt inn et tullete rødt kort, og så setter Reikrem frispark, og så er det game over, da. Ja. Nei, altså, men hjemmeformen har jo vært begredelig. Jeg vet, den har vært utrolig dårlig denne sesongen. Den har pleid å være bedre i de tidligere sesongene, synes jeg. Hva tenker du nå? Prosjekt Dokken, begynner du å liksom frykte at det her kan gå ordentlig gærent? Altså, jeg kan se for meg en plass på nedre del av tabellen, men jeg har fortsatt troa på at Odd klarer å holde seg oppe i Eliteserien. Ja. Blir det sånn at det her ødelegger litt sånn 16-17. mai-feelingen din, eller? Altså, det blir jo en mye dårligere 17. mai i morgen når Odd nettopp har tapt 0-4 på hjemmebane, liksom. Skjønner jo, det kommer til å ligge bak huet. Tror du Odd-gutta føler på her i borgertog i morgen? Ja. Hadde du gjort det hvis du hadde vært ute på det? Altså, jeg ville følt en litt flauet å gå i borgertoget rett etter et så stort tap som det er. Men nå har vi jo også et par faktum her, da. Nå har Paco vært der, prøvd å spille offensiv fotball, klarte ikke det, måtte gå over til mer defensiv. Dokken kommer inn, prøver 4-3-3. Det funker ikke. Kan det være så enkelt som at den spillerstallen her inne ikke er god nok? Altså, det er jo helt åpenbart at den ikke er god nok. Jeg føler jo Odd, de har ikke signert noen spesielle spillere de siste overgangsvinduene nå. De har brukt for lite penger, og de signerer. De liksom satser bare på unge, gratis spillere. Da. Ja, nei, men vi får satse på opptur. Takk skal du ha, Nils. Ja, vær så god.